Hei, vær så god, sitt. Som dere ser så det en ny jente her I dag. Dette Emilie. Vil du introdusere deg selv? Hei, jeg Emilie. Jeg kommer fra Lillehammer, men bor I Brumunddalen nå. Du kan vel sette deg der med Lukas. Og dere kan slå opp I matteboka på side 14. Hei, jeg Lukas. Hei, Emilie. Vi skal jeg, ja. Ikke noe, tror jeg. Men jeg syr litt som fest. Tenk det på lørdag. Det? Tror jeg. Men, ja, det det, men det ingen som kan hoste. Nå det dere som kan. Jeg kan ikke, mamma og pappa hjemme. Faen da, ingen kan. Herregud, det ingen som kan hoste? Og du, sånn ser det blitt den kuleste festen. Vet. Men du ikke sikker på at ingen kan da? Jeg kan ha festen, jeg. Kan du? Ser. Bra. Kødder du? Jeg poster på Face. Det så bra. Ja, herregud. Herlig. Kom, så går vi ut. Snakkes da, retard. Går det bra? Ja, det går fint. Du sikker? Det ser ikke helt sånn ut. Du vet om festen? Ja. Jeg sa jeg kunne ha festen, men så kan jeg egentlig ikke det, og nå vet jeg ikke helt hva jeg skal gjøre. Burde du ikke si for at du ikke kan ha den? Jeg kan ikke gjøre det, alle kommer til å hate meg. Ikke alle? Taper. Fy faen, jeg hater fake folk, ass. Herregud. Bra kast. Bra kast. Kasten. Skal vi ta følge? Ja, greit.